Da etter pausen, da har vi to saker igjen. Vi har sak 10-21, så rullering av planstatus i 2023 i Alver kommune. Og det er sak 11-21, som er melding og orienteringer. Da åpner vi sak 10, rullering av planstrategi for Alver kommune. Forslaget til rådmann er at Alver kommune styret godkjenner framlegg til endring i planstrategi 2020-2023 for Alver kommune. Det vil jo være innstillinger fra helse- og omsorgsutvalget, det vi innstiller til kommunestyret i utgangspunktet. Da har jeg Else Marie Dale på talerlisten, og så skal jeg prøve å følge med de andre hendene. Vær så god, Else Marie. Takk skal du ha, Ståle. Jeg så for at disse temaplanene som er tatt ut av den som er aktuelle for vårt utvalg, da er det jo en ruspolitisk plan. At den skulle legges inn under helse- og omsorgsplan. Jeg ønsker at den skal være en egen plan, sånn at det blir sett ekstra fokus på dette arbeidet. Og at man får en skikkelig oversikt hvor situasjonen er i Alver. Så jeg ønsker ikke at den skal tas ut av planprogrammet, men at det skal ligge sånn som det opprinnelig var. Takk. Og da var det ruspolitisk plan du ønsket inn igjen i utgangspunktet. Og han er betegnet som... Ja. Og han betegnes som ruspolitisk plan. Ja. Mm. Da... har jeg ikke noen flere på talerlisten enda, er det det? Der kom det en hånd ifra administrasjonen. Vær så god, Leni, og vi fikk også se deg i dag. Forløpig har du bare vært to bokstaver nederst på linjen. Hyggelig også å se kommunalsjefen. Vær så god, Leni. Jo, takk. Nei, jeg vil bare si hva som var grunnen for at vi ikke har den med i planstrategien og har det opp mot kommunedelplanen. Det er fordi at hovedstrategiene blir lagt i kommunedelplanen, og så kan kommunedelplanen i handlingsplanen der ligge inn at du skal lage en temaplan for ruspolitikken. Så det betyr ikke at vi ikke skal ha det. Det var det som var tanken bak, men hovedstrategiene ligger i kommunedelplanen for helse, sosial og omsorg. Det var bakgrunnen for det da. Else Marie, ønsker du en... ja, takk. Du vet, ja, vær så god. Ja, takk. Jeg bare lurer, vi har et spørsmål da til kommunalsjefen. Vil det medføre ekstra arbeid for administrasjonen om den blir satt som en egen plan? Både ja og nei, holdt det på å si. Egentlig kanskje mest nei, men det er viktig at det henger sammen med de strategiene som er i kommunedelplanen. Den overordnede strategiene for helse- og omsorgsområdet. Så blir jo planen, kan jo da bestemmes at det skal lages en egen plan. Så det er bare at han henger sammen med kommunedelplanen og ikke som en egen plan. Da så jeg hånden til Sølvi Knudsen. Jeg har et spørsmål, Sølvi, før jeg ber om taletid for deg til administrasjonen. Og det er at hvis den går i dokumentet som omtaler planstrategien som ligger med saken, så vil en komme ned til en del tabeller der første punkt omhandler kommuneplanen sin samfunns- og arealdel. Så er det nummer to, omhandler kommunedelplan, KDP altså, som da i hovedsak er jo det. Men så kommer da nummer tre som temaplaner i utgangspunktet. Der er jo ikke ruspolitisk plan tatt opp i planstrategien som en egen temaplan. Og når jeg tenker at det kan være en måte å gjøre det på, så vil det være riktig for helse- og omsorgsutvalget hvis de sier at vi ønsker en ruspolitisk plan og plassere den inn under plan 3, eller punkt 3, i og med at der kom det plutselig temaplaner. Hvorfor har vi noen temaplaner der? For
For jeg ser at en del av de ville automatisk ha gått inn kanskje i kommunedelplanen også, men her er det da enkelte emner nevnt for seg selv. Så det var greit å ha fått en utgreiing på akkurat hvorfor det bygges opp sånn, og så er ikke da bostad, sosial handlingsplan for eksempel. Det vil jo være typisk sånn temaplan på like linje med ruspolitisk da, for oss i utgangspunktet. Vær så god, Leni, hvis du har en... Ja, nå, jeg vet ikke om de er fra planavdelingen. Hun sa vel noe om dette når hun gikk igjennom det i rådene, og at disse temaplanene er jo ofte ikke med i en planstrategi, men det er noen planer som er med da. Og for vår del så vil det jo være mange flere planer som kan være aktuelt temaplaner. Demensplan for eksempel. Det vil være mange andre ting som utifra strategien i kommunedelplanen. Så det er sånn vi har tenkt det da, i hvert fall. Ja. Så det blir jo litt uheldig når noen er nevnt, jeg er enig med det. Men da er det nok planavdelingen som har svaret for. Else Maria, vær så god. Nei, beklager, det var Sølvi Knudsen først, og så var det Else Marie etterpå. Vær så god, Sølvi. Ja, takk. Nei, jeg, altså når en nå har, flere har tatt det ordet før at det er viktig at den temaplanen var tatt med, så jeg må jo bare si at jeg kan ikke huske, vi har jo hatt en strategiplan tidligere, men har den planen vært med tidligere i denne her strategidokumentet, og så er den tatt ut? Vær så god, Leni. Ja, nei, jeg har i hvert fall vært tydelig på det fra starten av, at det hører inn under kommunedelplanen, og så er det... Når de skal vete en kommunedelplan, så er det jo hva som ligger i handlingsplanen der, og der vil jo være hva slags temaplaner det er aktuelt å gå videre med. Og det vil være så mye mer enn bare ruspolitisk plan. Det er derfor, fra min side, så blir det litt sånn feil å bare ta ett område ut, da, for det kan være mange andre områder også som blir bestemt i kommunedelplanen man skal lage temaplan på. Ønsker du tilsvar, Sølvi? Ja, altså, jeg har jo fått respons ifra både partikollegaer og andre, at det er viktig at den kommer inn. Og derfor så, igjen, sånn har jeg forstått det. Og så er jo jeg selv har nå vært litt sånn i villrede om der, og tenker at det er mange temaplaner og så videre. Men en kan jo samtidig tenke at med den situasjonen som er enkelte plasser i kommunen i forhold til rus og utfordringer, så er det jo et viktig temaområde. Så sånn sett vil det jo være bra å hente den godt fram som en egen plan, så kanskje haster med, men da vet jo pleie- og omsorgslederen, nei, jeg vil ikke pleie- og omsorg, men Leni da, mer om i forhold til hva som rører seg i vår kommune. Vær så god, Leni, før Else Marie har bedt om ordet. Ja, det er veldig viktig, og det er ikke for å degradere temaet og viktigheten av det, men det er rekkefølgen på det og hva det hører sammen med. Så det er egentlig det er en veldig viktig tema å lage en plan for, men at det hører sammen inn under kommunedelplanen utifra strategiene der. Så, og
Det er i hvert fall sånn en har jobbet. Det er mange planer som er aktuelle, som sagt, å få med her og ha temaplaner for, som en har i handlingsplanen i kommunedelplanen. Men det er litt sånn vanskelig når vi ikke har, det har ikke sett kommunedelplanen. Vi har jo ikke kommet så langt enda. Det blir kanskje lettere å se det når en begynner å jobbe med den. Da har jeg Else Marie, vær så god. Takk for det, Ståle. Nei, jeg har jo fått innspill så selv at denne her må vi få inn igjen, men nå forstår jeg at jeg kanskje vi har misforstått litt sånn som Leni forklarer det, sant? At den temaplanen kommer til å komme, men at det ikke er tidspunkt for det nå. Stemmer det, Leni? Ja, og det er det med å bestemme om det skal komme senere, sant? Men det er i forbindelse med kommunedelplanen, når den vedtas. Så det er bare rekkefølgen her. Ja, så vi kan bestemme nå, for eksempel, eller vi kan ha et punkt med at vi vil ha en ruspolitisk plan, og at den kommer inn under kommunedelplan. Ja, og i sammen med strategiene som det vedtar, sant? Så vedtar det noen strategier for rusområdet, og så ligger det i handlingsplanen at det skal lages en temaplan for det området. For da henger det sammen alt. Ja, jeg ser ikke andre inntegner. Det som er utfordringen for utvalgslederen er at det er igjen dette med at noen planer er med, og andre planer er ikke med. Og da er det veldig trist at vi ikke har planavdelingen med, som kunne kanskje forklart oss hvorfor vi ikke er den ruspolitisk plan med. Så spørsmålet er om vi skal være veldig konkrete i forslag til vedtak fra HO, eller vi regelrett skal, og dette vil bli bare et forsøk fra utvalgslederen, for det er å sende et signal til formannskap og kommunestyret, så kan vi jo ha en innstilling fra HO der vi sier at dersom punkt 3 temaplaner i planstrategien skal være et eget punkt, ønsker HO at plan for rus og politisk ønsker at plan for ruspolitisk plan at punkt for ruspolitisk plan tas inn i punkt 3. Da har vi egentlig sagt da at vi ønsker å ha den inn i utgangspunktet hvis det skal stå noe om temaplaner. For en kan si mye om strategi og planer og den type ting, men vi vet at når krybbo er tom, så vil noen og Leni ha behov for mer midler for å gjennomføre det vi har. Så sier de, nei, nå må vi konsentrere oss om de planene som temaplanene som kommunestyret vedtok i planstrategien sin. Og så sitter Leni i sjakkmatt, og vi sitter sjakkmatt som det. Så kanskje et sånt ønskepunkt om at skal det ha temaplaner i planstrategien, så bør jo egentlig alle temaplaner være der, eller så tenker jeg faktisk at en burde ha tatt vekk punktet temaplaner, og så burde man ha omtalt det sånn som kommunalsjefen på en ypperlig måte omtalte på, at temaplaner henger sammen og vil komme i et senere tidspunkt, og ikke være en del av planstrategien. Det er veldig vanskelig når det er plutselig noen er med og noen ikke med. Det kan være en sånn midt i mellom ting, og så får noen andre senere avgjøre om man kommer inn eller ikke, eller hva de tenker om hele punkt 3. Men for meg blir det litt forvirrende egentlig i utgangspunktet når en har en strategi som sier dette, og så er det ikke. Nå ser jeg mange hender og lite i Alver TV, men jeg så Henrik først, tror jeg, og så jeg Leni, og så jeg Else Marie. Jeg vet ikke om det er Leni, kanskje vi skal slippe henne til først, så ser jeg Sølvi Knudsen, men kanskje vi skal slippe administrasjonen til først, og så tar vi da Henrik, Else Marie og Sølvi etterpå. Vær så god, Leni. Ja, nei, jeg ville bare si at det blir jo ikke noe sånn handlingslamming for oss, for administrasjonen, for når
en vedtar en kommunedelplan hvor det står i handlingsplan at det skal være en ruspolitisk plan, så er det jo vedtatt av kommunestyret. Sånn? Uansett om man ligger i en egen planstrategi eller man ligger i handlingsplanen i den vedtatte kommunedelplanen. Så for oss tenker jeg at det er akkurat det samme. Men kommentarer fra meg, for oss politikere så er det ikke sikkert det er det samme, for at vi kan i våre politiske grupper eller i sammensetninger få argumenter mot oss at dette er ikke en temaplan som er det, og nå koster det mye penger, eller koster mye prosess, og administrasjonen rapporterer tilbake at vi får prosessene blir forsinket eller den type ting. Og da er spørsmålet, hvorfor er noen temaplaner nevnt i planstrategien, mens andre ikke er det? Det er egentlig det som er hovedargumentet mitt, ikke hva vi vedtar etterpå for å si det på den måten. Så det er å tenke at HO kanskje kan stille et spørsmål om hvorfor skal punkt 3 være med hvis man tar ut en del temaplaner. Det er det som er egentlig utfordringen, tenker jeg. Da sa jeg vel Henrik, Else, Marie og Sølvi. Vær så god, Henrik. Ja, takk. Ja, ruspolitisk plan er jo selvfølgelig veldig viktig. Og da skulle jeg, eller jeg er for at vi setter inn sånn ønskepunkt. Jeg vet ikke om Else Marie Dahle vil, eller utvalgsleieren vil formulere noe, men det støtter jeg i hvert fall. Takk. Du har deg, Else Marie, vær så god. Takk for det. Ja, jeg ønsker at vi skal ha med at den ruspolitiske planen blir tatt inn igjen i planstrategien. Sånn sett, for jeg mener at det er et vedtak på det i kommunestyret. Ja, men da tenker du at det skal være et, egentlig at HO, ikke bare ønsker, men HO innstiller til at, altså det er forskjell på om vi sier noe om alle temaplanene, og ønsker at hvis det skal være temaplaner, så skal ruspolitisk inn. Eller så må vi si at det er helt ok med temaplaner, det skriver vi jo selvfølgelig ikke, men at vi da skriver at helse- og omsorgsutvalget vil ta inn igjen ruspolitisk plan. Ja. Altså det er to forskjellige måter å fremme saken på, egentlig. Vi utfordrer administrasjonen med det forslaget, eller den teksten jeg las nå, mens med din administrasjon, med ditt forslag, så vil det jo bare være at han skal inn igjen, og da diskuterer vi ikke punkt 3 i planstrategien i det hele tatt. Da har vi åpnet for det, den kalasen. Men det kan vi nå, hvis det er det du ønsker, så kan vi nå klare å få inn et forslag om det også. Ja, jeg ønsker det. Ja, vær så god, Sølvi. Ja, takk. Nå ble det faktisk litt i stuss, men jeg synes jo egentlig at forslaget til Ståle var et godt forslag, for dette skal jo behandles både i formannskapet og i kommunestyret, og der kanskje hele strategidokumentet har jo en enda større plass i diskusjonen. Jeg lurer sånn på av og til, er det sånn at når alt skal inn i en plan, så der en først har en hovedplan, og så etterpå skal en jobbe da på de spesielle områdene, så lurer jeg på hvor lang tid tar det før en faktisk kan gripe fatt i for eksempel og jobbe med ruspolitiske spørsmål konkret. Ja, jeg vet ikke om Leni kan svare på det spørsmålet. Else Marie, er det gammel hånd eller ny hånd? Unnskyld, det var gammel hånd. Det går fint. Ja, skal jeg svare? Vær så god, Leni. Det blir jo lagt en handlingsplan, en fireårig handlingsplan. Den blir jo rullert hvert år i kommunedelplanen. Og da ligger det jo en årstall hvor tid en skal lage den planen. Sånn, da ligger det inn som et tiltak i kommunedelplanen at en skal lage en ruspolitisk plan, for eksempel i 2022. Sånn, men det er ikke de formelle kravene til en temaplan
så det er i forhold til en kommunedelplan. Ja, nå bare prøver jeg å skrive litt om den nye Henrik Weber. Vær så god. Ja, det er egentlig bare et spørsmål til administrasjonen. Hva er det tidligste vi kan starte med en ruspolitisk plan? Sånn rent praktisk sett kan vi sikkert starte med en gang, men hva som er reelt? Ja, vi kan ikke starte før vi har gjort den andre planen ferdig, sant? Og kommunedelplanen, den ligger vel ferdig, den ligger vel her i strategien på at den skal være ferdig i begynnelsen av 2022. Og da kan en jo starte med de andre tingene, tiltakene gjelder jo fra planen er ferdig. Så det ligger jo inn selv på en måte hva som kan være realistisk tid. Og jeg tenker at her kan være mange ting som kommer fram i kommunedelplanarbeidet, hvor vi vil skrive hvor det er behov for å ha temaplan for mange flere områder enn akkurat ruspolitisk. Men det er ingen, altså det er overhodet ikke noen måte til å degradere tema, for det er et veldig, veldig viktig tema. Så det er bare poenget at det henger sammen med strategiene som ligger i kommunedelplanen. Ja. Er det gammel eller ny hånd, Sølvi? Gammel. Det er jeg som glemte å ta ned hånden din, Sølvi. Jeg hadde ikke egnet meg som skolemeister. Det hadde vært sittet mange elever med neven oppe hele dagen. Det hadde ikke vært bra. Jeg tenker at jeg ønsker i utgangspunktet å legge inn et forslag som lyder som så. Innstilling fra helse- og omsorgsutvalget. Forslag til planstrategi inneholdt et eget punkt om temaplaner, der enkelte temaplaner er tatt med videre. Dersom punkt 3 temaplaner i planstrategien skal være et eget punkt, ønsker helse- og omsorgsutvalget at plan for ruspolitisk plan tas inn igjen i punkt 3. Da tenker jeg at da åpner vi til en diskusjon, for vi innstiller jo bare. Da åpner vi til en diskusjon om skal temaplaner være med en del av planstrategien, eller skal det ikke være en del av planstrategien? Og så tenker jeg vi kan ta inn ruspolitisk plan på et senere tidspunkt, men da åpner vi egentlig krokko for diskusjonen i andre utvalg, tenker jeg, i forhold til det da. Vær så god, Sølvi Knudsen, og så er det Else Marie. Ja, jeg vil støtte det forslaget. Ja, Else Marie. Ja, det var akkurat det samme jeg skulle si. Ja, Kirsti. Ja, da høres ut som vi begynner å bli enstemmige, for dette var et veldig godt forslag, så det støtter vi fullt ut. Ja. Det nikkes jo Henrik, og Royen nikker pent, og Mairen nikker pent. Da ønsker jeg språklig råd i forhold til en setning. Ønsker HO at plan for ruspolitisk plan tas, men tas er vel inn igjen, tas er vel ikke et nynorsk ord? Vært tatt. Ja, for at nynorsk er så mye mer aktivt språk og mye finere. Det må jo ikke spørre meg i hvert fall. Jo. Det husker på det at nynorsk er det nærmeste høytysk vi kommer. Ifølge Eides språkshow, tror jeg, hvis jeg har fått med meg noe derifra i det hele tatt. Så det var danskene som ødela språket vårt her på Strillalandet, vet du, i sin tid. Hvis vi kan være enige om det. Så det tenker jeg er bra. Nei, men da foreslår jeg følgende innstilling fra HO. Forslag til planstrategi inneholdt et eget punkt om temaplaner, og enkelte temaplaner er tatt med videre. Dersom punkt 3, temaplaner i planstrategien skal være et eget punkt, ønsker HO at plan for ruspolitisk plan blir tatt inn igjen. Innatt, var ikke det vi sa, ikke innatt i punkt 3. Høres det greit ut? Det nikkes i benken. Da skal jeg legge det inn. Skal vi se. Mm.
Da får dere ha litt tålmodighet med meg først. Ja, nei, vi gjør det på den måten. Jeg måtte bare tenke meg. Da har jeg skrevet inn følgende. Innstilling fra HO i sak om planstrategi i Alver kommune. Forslag til planstrategi inneholdt et eget punkt om temaplaner, og enkelte temaplaner er tatt med videre. Dersom punkt 3 temaplaner i planstrategien skal være et eget punkt, ønsker HO at plan for ruspolitisk plan blir tatt innad i punkt 3. Høres det greit ut? Hvis du ikke ser Sølvi, ny eller gammel hånd, nå er det gjerne jeg, nå er det gjerne skolemeisteren som ikke har vært på hånden din. Nei, veldig gammel. Veldig gammel hånd. Da skal vi ta ned igjen med en gang her. Det var bra. Sånn. Da kan vi egentlig starta voteringen, og egentlig då så vil jeg jo då at vi setter rådmann sin innstilling, som er Alver kommunestyre godkjenner framlegg til endring i planstrategi 2023 for Alver kommune, at vi stemmer over det først, og då håper jeg jo at det blir stemt ned, og så stemmer vi over det forslaget som er kommet fra oss som nummer 2. Kan det være en grei måte å avvikle voteringen på? Det nikkes i benken. Da gjør vi det. Da stemmer vi først over. Alver kommunestyre godkjent. Bare ja. Et spørsmål. Altså, det er ikke en endring, sant? Vi må da stemme imot rådmannens forslag, sant? Ja, vi må stemme imot rådmannens forslag, og så stemmer vi for vår innstilling videre. Sant? Så blir jo den innstillingen tatt med videre i saksbehandlingen på neste nivå, helt inn i kommunestyret. Og hvis ikke noen tar den opp i formannskapet og i andre utvalg, så vet jeg om 8 stykker som kommer til å besøke talerstolen i kommunestyret når dette skal vedtas. For det er et eller annet om likhet for loven her, eller hva en skal kalle dette. Da starter vi votering på den første utgangspunktet. Og da starter jeg voteringen nå. Da er det rådmannen sitt. Og de som stemmer imot rådmannen sitt, de stemmer på rød sak. Og da fikk rådmannen sitt en stemme for, og så fikk han 6 stemmer mot. Jeg lurer på om fingeren min glapp, for jeg ville stemme imot. Ja, det var det jeg var klar over. Men da har jeg en knapp her som heter nullstill. Nei, det fikk jeg ikke lov til. Da skal vi se. Det fikk jeg heller ikke den. Da stopper jeg voteringen, og så skal vi håndtere det i protokollen, Sølvi, men nå skal vi se sånn. Jeg kan faktisk nullstille voteringen, og det gjør jeg nå. Og så kan jeg i utgangspunktet da, må vi se her, jeg må tilbake til denne. Lykk, start votering, OK. Og med bakgrunn i det som nå var konsekvensen i det der, så kan jeg starte en votering.
Og jeg kan trykke på enstemmig. Nei, det klarte jeg ikke. Da må vi stemme på nytt. Og da må vi rødt for de som da har stemt mot. Nei, Sølvi. Sølvi, du glapp igjen her. Du endte på nå har du stemte på Henrik. Vi stemte på rødt. Ja, du, nå er du på plass, Sølvi, hvis jeg kan si det på den måten. Så nå er det rådmann sitt forslag har falt. Og da er det det punktet som jeg har referert til tidligere. Og vi, hvis det nikkes i hele benken nå, så har jeg nå muligheten før jeg starter voteringen og trykker på enstemmig. Men da tenker jeg, da må det nikkes i benken i utgangspunktet. Ja, jeg så til og med at Arthur nikket litt her, så da er han med på stemmig. Da er vi i hvert fall 8. Nei, men da ingen ytrer seg her, så trykker jeg faktisk på enstemmig, så trenger ikke vi stemme noe mer. Det er ingen som ytrer seg imot det, så da gjør vi det. Og den fikk jo da selvfølgelig flertall i utgangspunktet, og da er vi ferdig med den saken. Da er det en sak igjen, og det er melding og orienteringer, men da har utvalgslederen spurt om permisjon, og nestlederen har i utgangspunktet da sagt at det kan være greit. Jeg vet ikke om du har den tilgangen, Maj-Irene, som gjør at du kan åpne saker eller den type ting. Så da må kanskje Arthur gjøre det, eller få fatt i Tove Mette til å gjøre det. Jeg kan åpne saken her nå, sånn at dere kan begynne å behandle den. Og så kan Tove Mette komme inn når det skal gjøres noen avstemming eller noe sånt, og så logger jeg meg ut. Det høres det ut til å være en grei løsning. Ja. Da åpner utvalgsleder denne. Da er den egentlig kommet på plass. Så takker jeg for et godt møte. Lykke til med sak 1121. Lykke til med de viktige tingene vi har foran oss, ikke minst dette med feriebudsjett og størrelsen på det, og ruspolitisk plan i fremtiden. Så jeg må bare takke igjen for et veldig kjekt og godt møte med et flott utvalg i Alver. Så lykke til videre, og ha en god dag. Lykke så. Da sier vi takk for god møteleding til utvalgslederen, og ønsker deg god hvile etter en krevende nattevakt. Og da går vi over til sak 1121, meldinger og orienteringer. Og da kom jeg til å lure på om det er sånn at det er 15 minutter til hver sak. Stemmer det, Leni? Ja, vi har satt ca. 15 minutter, eller maks 15 minutter. Ja, da vil jeg be om at Hege Åge Nilsen og Nordis Holmås gir oss en innføring først på dette med robot i helse og omsorg, og at den planlegger inn at vi har litt tid til spørsmål før klokka da er 13:50. Nei, tar jeg feil nå? 13:55, ja. Vær så god. Hallo, hører du meg? Ser du og hører meg? Ja. Hei, mitt navn er Nordis Holmås. Jeg jobber som rådgiver i Alver, i helse- under Leni, kommunalsjef i helse- og omsorgsstaben. Meg og så Hege Åge Nilsen, som jeg har med meg. Hun skal nevne seg selv litt etterpå. Vi har jobbet med en robot som vi har fått på plass i helse og omsorg i Alver kommune. Så vi skal fortelle litt om den. Hvis du, Hege, hadde tatt opp agendaen, vil du si noe først om deg, Hege, før vi går videre? Nei, jeg kan bare presentere meg også. Hei alle sammen, takk for at vi ble invitert. Hege Åge Nilsen heter jeg. Jeg jobber også som rådgiver i stab sammen med Nordis. Jeg skal ta og dele presentasjonen her med dere. Skal vi se. Så håper jeg det ser. Får du opp et og et bilde? Sånn, ja. Ser alle?
Ja da. Det som vi kan si litt da, det er jo alltid kjekt å få lov å snakke om en robot som fungerer. Og det gjør denne som jeg har fått til. Vi har vært i samarbeidsutvalget før å snakke, vi har vært i Digiviken, og vi har vært i Ørskog-Høland og snakket om denne her roboten. Så det er jo veldig kjekt, synes vi. Det ser agendaen her. Vi skal si litt om bakgrunnen for hvorfor vi valgte å få på plass en robot. Litt om hvordan du oppretter en robot, og hvordan den fungerer. Litt om forvaltning og drift av den, og så litt om hva gevinster vi sitter igjen med. Jeg lurer litt på, kan det si noe om det, var det dette de tenkte de ville vite noe om? Dette, møte dette, den bestillingen som de tenkte? Kan noen si noe om det? Ja, altså jeg kunne jo tenke meg at det også sier noe om altså brukerne sine synspunkter og erfaringer med dette. Det kan jo hende at dere har tenkt å gjøre. Ja, vi har vel ikke hatt et fokus på hva brukerne sier her. Altså her, nå snakker vi litt om hvordan den roboten fungerer, hvordan det har påvirket i forhold til gevinster i forhold til personell. Mens vi har jo for brukerne sin del, så har vi jo fokus på informasjonstryggleiken, sant? Den nevner vi jo litt. Jeg vil iallfall litt hvis dere kunne sagt litt om det, selv om dere ikke har forberedt det, hvis det er mulig. Takk. Ja. Ja, det som er litt grunnen til at, for vi skjønner selvfølgelig at brukere er interessant i dette her perspektivet, det er poenget med denne roboten er at han gjør en handling inne i det pasientjournalsystemet som vi har, som ikke på en måte vedkjem brukeren på direkte, men likevel kjem brukeren til gode, fordi at den meldingen blir sendt på rett plass til rett person, rett mottaker. Men vi kan, det forstår dere kanskje litt når vi forklarer litt hva det er underveis. Ja. Nordis? Ja, det er bare å bytte bildet, tenkte jeg. Ja. Når vi var tidligere i Lindås kommune, så ble det da bestemt at vi skulle jobbe med å få på plass denne roboten. Og jobben den roboten skal gjøre, det er nettopp fordeling av elektroniske meldinger som vi får inn i pasientjournal vår profil. Og da er, dere vet sikkert, kanskje dere har sikkert hørt om elektroniske meldinger før, men det er jo meldinger som på en måte er laget etter retningslinjer på nasjonalt nivå, og det er meldinger som kommer fra foretak, innad i kommunen, og ja, og kommer i en såkalt inbox i pasientjournalen. Så jobben til roboten den begynner på en måte ifra den, når meldingen er kommet inn i den inboxen, og fordeler meldinger videre ut til avdelingen. Så da fant vi ut at vi ville ha en RPA-programvare, det vil si det er en type robot som kan gjøre et repeterende arbeid. Et arbeid som ikke krever skjønnsvurdering, men følger en automatisert prosess. Og da var en RPA som var på en måte løsningen for oss her, for å løse dette. Og økonomisk så ville vi jo spare årsverk, for vi har jo, før vi fikk denne roboten på plass, ca. 1,5 årsverk, mer kanskje, og bitte litt mer. For at den ble jo forvaltet hver eneste dag av et menneske, som satt og fordelte meldinger på dagtid, og så var det Knarvik sykehjem som hadde det på kveld og helg og helgedager. Og kvalitativt da, så ville vi jo helst at de menneskene som satt og gjorde denne jobben før, de skulle få mer tid til brukerne våre. Og ikke minst er det at du ikke skulle få avbrudd i din arbeidsflyt, altså når du sitter og administrerer og skal fordele meldinger, så er det faktisk regler for at du må inn og håndtere en innboks hvert 20. minutt. Og da sier seg selv at
en får mye avbrudd i arbeidet sitt når en har en sånn oppgave i tillegg. Så en ønsker mer fokus, mer tid til det arbeidet en faktisk skulle gjøre, var satt til å gjøre. Ja. Ja, og så er det sånn, denne roboten som vi har bygd, da, den har på en måte tilgang som en vanlig tilsett i Alver. Han jobber på samme måte inni profil som en vanlig tilsett. Det har vi laget en arbeidsflyt på. Og så har vi noe som heter UiPath programvare. Og det er på en måte hjernen til roboten, som vi velger å kalle det da. Så ligger noen mapper i Orchestrator. Og den har to jobber. Han har jobb med å fordele melding, og så har han en jobb til å nullstille passord. Og det er på en måte det gir roboten selv, så det blir på en måte et hemmelig passord som ingen andre vet noe om. Og, så det er en gang i måneden som gir han det. Så vi må ikke manuelt inn og endre på passordet. Så det ordner seg selv. Ja. Så litt mer om hvordan den for så vidt er bygd opp. For at denne roboten skal fungere sånn som måtte ha den til å gjøre, så trenger vi ha en mapping, det vil si et kodeverk som blir riktig, og datagrunnlag for at han skal kunne klare å fordele den meldingen i inbox til rette mottaker. Så vi måtte lage en detaljert oppskrift da, på hvordan da denne menneske, tidligere menneskeoppgaver, postmannoppgaver regelrett var, der de sånn at vi kunne sammen med utviklere borte i Oslo få på plass den rette oppskriften sånn at roboten fordeler dette her riktig. Da. Og datagrunnlaget er det, vi har mottakeradresser inn i pasientjournalsystemet. Hvis jeg sender en melding om at jeg er innlagt på sykehuset på Haukeland, så går da melding om innlagt til sykepleietjenesten. Og så skal da roboten, er det han programmert til å finne ut hvor skal da denne meldingen, hvem er det som er mottaker av denne meldingen på Hege når veien inn er sykepleietjenesten. Sånn at disse mottakeradressene, der finnes egen for saksbehandling, egen for legetjeneste, som du ser, psykisk helse, psykolog, sånn at vi på en måte ruter meldingen i utgangspunktet når den kommer inn mot rett tjeneste. Så i tillegg så må da roboten sjekke ut løpenummeret, finne ut hvem dette her er gjeldt, hva status, hva alder er det, hvor bor vedkommende, har vedkommende aktuelle tjenester. Fordi at hvis det skulle vært sendt til for eksempel hjemmesykepleien på Manger, hvis jeg var bruker der og jeg var innlagt på sykehus, så er det viktig at jeg har tjenester, rett sykepleietjeneste for at de skal kunne se meg. Hvis han blir sendt til mange og jeg ikke har tjeneste i det, så vil de aldri finne den meldingen. Han blir liggende i en sånn ubehandlet boks som ikke er hensiktsmessig. Sånn at alle disse her ulike punktene her tar roboten og sjekker ut. Oppholder vedkommende seg på institusjon eller ikke. Og dette her er da gjør det mer sikkert for at meldingen kommer fram der som man faktisk skal. Så har vi satt en del regler for roboten. Sånn det ene han sjekker ut, han går inn i brukerkortet når han har identifisert løpenummeret, som er pasienten sin ID på en måte, i pasientjournalsystemet. Så sjekker han ut, finner han, er han her? Er det kjent mottakeradresse? Hva er status? Og den statusen da går på om tjenestemottakeren er aktiv. For alle brukerne våre inne i systemet, de ligger som aktiv når de har aktive tjenester. Men hvis du avslutter en tjeneste, at du trenger ikke hjelp mer eller har ikke bruk for fysioterapi lenger, så skal du da ligge passifisert i systemet, at du ikke ligger på en måte fremme. Og de statusene kan være at du har flyttet, du er passiv, eller du er arkivert faktisk, at noen har arkivert deg allerede, eller at det er også en status på død. Og det vi har programmert roboten til å gjøre, er at han
Når en får en ny melding på en bruker, så skal den statusen automatisk aktiviseres, settes til aktiv. Som også vil da senere i forløpet gjøre til at rett avdeling ser denne meldingen. Fordi at brukerne må være aktiv for at avdelingene skal kunne se dem. Øystein, nå gikk jeg litt langt forbi her. Jeg kom borti. Og så sjekker han også ut om vi har lagt inn en litt ekstra vei for, eller regel for han. Det kom litt ut i prosessen når vi bygde denne. Det er at hvis avsenderadressen er en meldingsadresse altså, fra psykiatri, altså hvis jeg hadde vært innlagt på Sandviken, da, på psykiatrisk avdeling, så sender de av og til melding likevel på den veien inn som heter sykepleietjeneste og ikke psykisk helsetjeneste. Melding om innlagt, de kommer alltid på sykepleietjeneste. Og da har vi lagt inn i roboten at hvis avsender er psykisk helse, så skal han sende den meldingen til psykisk helse hvis det finnes psykisk helsetjeneste. Og hvis ikke det finnes psykisk helsetjeneste fra før som er aktiv, så skal han sende den til forvaltningen. Så vi har lagt inn en ekstra rute på det, sånn at vi sikrer også, ja, at ikke på en måte informasjon som ikke nødvendigvis er viktig for type heimetjeneste, og se hvis den, at det er rette personer som får rett melding da. Ja. Ja, og så for at denne her roboten vår skal fungere i all verden, så har vi jo laget en ansvarsmatrise som på en måte peker på hva oppgave fem ulike roller, på en måte, vi har fem ulike roller i denne ansvarsmatrisen, hva spesifikke oppgave de har. Og da blir på en måte skissert veldig både i den ansvarsmatrisen for vi som inneholder driftsoppgaver og den som inneholder forvaltningsoppgaver. Og disse rollene de går ifra fra IKT-leier i Alver og IKT Nordland er med, og så er med som rådgiver og systemkoordinatorer og brukerstøtte og utøverne. Så vi har på en måte alle nivåer med oss her. Ja, og så har vi også utarbeidet en egen incidentprosess, altså et flytdiagram rett og slett, på hvordan scenarioene er alt etter hva som skjer. Ja, det er ikke noe mer å si om da. Nei, og ja. Da går vi jo på scenario innenfor om roboten fungerer eller ikke, at meldingen faktisk har vært fordelt, at oppgaven går sin gang. Det er ikke på en måte en incidens ute i pasienten, det er ikke det vi snakker om. Nei. Ja, og så har vi lagd ROS-analyse, prøvd å sette på en måte sette opp scenario, hva kan skje, hva er det som må på en måte til for at dette her skal fungere helt ordentlig, trygt og sikkert. Og det er lagt til sånn at roboten, han, altså meldinger som vært sendt fra lege, sykehus eller andre samarbeidspartnere, de har vært aldri forhindret fra å komme i innboks. De kommer alltid i innboksen vår, sånn at roboten kan finne de der og fordele den. Men så er det jo sånn at det kan jo skje ting med roboten, som det også skjer av og til med oss når vi sitter på jobb, når vi satt og fordelte. Plutselig blir du kastet ut av et program, det har sikkert alle opplevd i den digitale verden. Og det kan også være sånn at roboten ikke finner akkurat den informasjonen som han leter etter. Og da er han programmert sånn at han sender SMS-varsel dersom han får problemer med å fordele et løpenummer. Og da han sender er rett og slett bare da at får ikke fordelt melding med løpenummer slik og sånn, fordel manuelt. Og den meldingen er ruta til å gå til den som til enhver tid har forvaltningsansvaret da i Alver kommune. Så på dagtid, hverdager, så går han til forvaltningskontoret, og på kveld og helg går han da til avdeling 3 Knarvik. Og sånn at de kan gå inn og manuelt fordele en melding som blir liggende i inbox, hvis han blir liggende i inbox. Sånn at vi er helt sikre på at han kommer fram til den avdelingen som, og rett mottaker.
Sånn at det er på en måte ivaretatt et forvaltningsansvar, selv om noe skulle ha oppstått med roboten 24-7. Det er jo... Jeg må bare gripe inn og si, det er jo betryggende å høre, og så videre. Også, ja, og det er interessant å vite dette, og så er det sånn at et kvarter går forferdelig fort. Ja. Jeg lurer på om det er noe av det aller viktigste som dere vil si, om det er noe der som dere føler at dere ikke har fått sagt. Vi skal hoppe til gevinstanalysen, som er egentlig siste arket vårt. Fordi at det vi har sett er at han håndterer alt som kommer inn. Det er veldig, veldig lite feil. Vi har valgt at han skal ikke håndtere det som står som ukjente brukere. Det vil si at de ikke finnes i pasientjournalsystemet vårt fra før. Og de håndterer med på brukerstøtte eller forvaltningen. Og det er definert hvem av oss som gjør hva. Han har frigitt personell. Han kjører og går. Vi har aldri hatt tull med han i den forstand. Han fordeler meldingene og gjør at noe av det som på en måte er, som du sier, brukerrettet, det er jo at vi har fått mer tid ute til brukerne i alle ledd. Fordi at før så var en avhengig av at en ventet den manuelle fordelingen. Hvis du satt og jobbet med noe og skulle inn og fordele hvert 20. minutt, og så var det kanskje 10 meldinger å fordele, og du må undersøke alle de samme parametrene som roboten er, for å finne rett mottaker. Så er det sånn at roboten, han gjør hvert 5. minutt, han fordeler kontinuerlig. Hvis ikke han finner meldinger, så går han inn igjen etter 5 minutter. Sånn at meldingen kommer fort fram til rett avdeling og den sykepleieren kanskje som sitter og venter på et svar fra fastlegen før han skal kjøre ut til brukeren. Sånn at vi har på en måte sett at han i sin helhet har gitt god kvalitet. Han fungerer veldig bra, og han gir oss frigitt tid, selvfølgelig på personellet som satt og fordelte, men også ute i avdelingene og i eningene. Og også på forvaltningen som sitter og venter på svar på søknader. Fordi at det er aldri noe heng i systemet. Da. Så er han jo alltid på jobb. Han er jo aldri syk, og han har ingen sykemelding, ikke ferie, ingenting. Så vi er jo veldig godt fornøyd med han. Da. Og så da som du spurte om, Irene, i forhold til brukerfokuset. Så, vi har jo sikkert nevnt det, men bare sånn på slutten, så er jo dette med at informasjonstryggheten, og det at det er færre øyne som ser det som kommer inn, det er jo veldig rettet mot brukere. Og så at, da sa du vel, Hege, men raskere samhandling, sant? Det er jo til gode for brukerne våre. Og så det at han ikke gir feil. Sant? Og da hadde vi jo litt, når menneskene gjorde det, så var det feilfordeling, og da gikk jo senere for svar. Så vi har jo, det er jo, vi gir jo dette for brukerne også, at det får kvaliteten sin del. Ja. Det høres veldig fint ut. Tusen takk skal dere ha. Helt kort, er det noen i utvalget som ønsker å stille noen spørsmål? Så må de melde seg nå. Henrik Weber, vær så god. Ja, takk. Takk for en fin presentasjon. Det er sikkert mye mer man kunne si om det, men spørsmålet. Hvis jeg forstår det rett, så er det Visma som har egentlig hovedansvar eller har utviklet dette systemet. Nå har jo Visma allerede, eller en privat bedrift i hvert fall, nå har de jo som sagt, eller de fleste allerede, våre regnskapsdata fra A til Å, og nå skal de også få tilgang til helsedata, som blir veldig kostbar i fremtiden. Fordi det er det som alle er opptatt av, helsedata. Hvordan har kommunen sikret at denne mellomleddet, at disse private bedriftene ikke får tilgang til disse helsedatene? Fordi da stoler jeg mer på en ansatt i Alver kommune enn på en konsern som driver business. Takk. Fint, takk Henrik. Jeg tenker hvis det er flere spørsmål, så tar vi deg
før et kort svar. Jeg tenker det der å sikre helsedata, altså kommunen er jo i sånne samarbeidsfora, sånn e-helse, e-kompetanse. Så vi sikrer oss på en måte hvordan vi skal ha fokus på dette her og gjøre ting på en trygg måte. Så noe mer, da kan ikke jeg svare der. Men når du sa innledningsvis at hvis man på en måte så leverer roboten, så er ikke det det. Den har på en måte med bygget med en privat leverandør. Et lite tillegg hvis jeg kan komme med, som kan svare litt på det du spør om, fordi at tilgangen til denne roboten, altså den er bygd av en utvikler som er privat, men han, da som Nordis forklarte om denne passordet, da er at roboten, han har lagt til sånn at roboten selv endrer sitt passord ved pålogging og innlogging til pasientjournalsystemet, og endrer da en gang i måneden, sånn at ikke en gang utvikler eller de som sitter og har hjulpet oss med å få denne på plass, kan finne eller komme seg inn i tilgangen til roboten. Så den er, synes vi er godt ivaretatt på den måten da. Mm. Ja, det er vel akkurat det siste der som sikkert er vesentlig. Men da tror jeg vi må si tusen takk for nå. Og så spør jeg utvalget, trenger vi en 5 minutters strekk eller 10? Det var det som å spørre ungdommen. Ja, var det nikket det, eller var det før neste? Nei. Ok. Da, takk, tusen takk til Nordis og Hege for gode innføring i denne roboten, som jo jeg da vedkjenner at jeg tenkte at det var velferdsteknologi. Det var derfor jeg spurte etter brukererfaringer med den. Da skjønner jeg at det ligger på et annet nivå. Tusen takk. Ja, takk for oss. Ja. Vær så god. Ja. Utvalget, går vi rett videre på familiesatsing for lavinntektsfamilier? Eller hva ønsker dere? Ok, da går vi på familie for lavinntektsfamilier, rett på sak. Er det Susanne Gjelsvik som skal presentere for oss? Ja, hei, god dag. God dag. Dere hører meg. Vi hører deg. Du har med 10 frem til 15:45. Ja. Ja, vær så god. Skal vi se. Takk for invitasjon. Sjekk dere har lyst til å høre på oss i NAV igjen. Skal vi se. Ja, altså i NAV, Alvar, så har vi skilt ut ressurser som jobber med barnefamilier i forhold til barnefattigdom. Disse her har jo alltid fått en oppfølging, men nå målretter vi denne oppfølgingen enda mer. Og korona har nok gjort at vi har blitt spesielt oppmerksomme på behovene, og sånn, kanskje en pådrift i forhold til dette nettverket som har vært i oppvekst også, med mange som har samlet seg rundt sårbare barn. Og det er veldig kjekt å se hvordan kommunen jobber sammen og har det samme fokuset. Men vi har hatt et sånn litt høyt antall lavinntektsfamilier i kommunen sånn, totalt sett. Og da er det jo lavinntekt. Det er ikke bare de som har sosial hjelp, men det er alle familier som har lavinntekt. Da så jeg med det. Vi trengte en rutine for å følge opp barnefamilier som trenger sosiale tjenester, og har behov for tettere oppfølging og koordinerte tjenester. Og så ble de jo enda mer sårbare, denne gruppen, i korona. Vi har tatt oss og sett nærmere på da, hva er indikatorene som gjør at den rammes av fattigdom. Og Bufdir, de viser til disse her forholdene da. Det er barn i husholdninger uten yrkestilknytning, og barn med enslige forsørgere, og barn i husholdninger som mottar størsteparten av inntekten gjennom offentlige ytelser, overføringer. Barn med innvandrerbakgrunn, og der hovedinntektshaver har lav utdanning. Så har det jo store konsekvenser med barnefattigdom.
eller at en får en ringvirkning. For lever en i fattigdom, så er det, har gjerne barn og enda større utfordringer. En ser at de får et dårligere sosialt nettverk. Det er økt bekymringsbyrde hos foreldrene. Og så er det en sammenheng mellom å vokse opp i fattigdom og ha lave prestasjoner senere i livet. Her har jeg en del tall. Jeg tenker jeg skal ikke ta tid til å gå inn på de nå. Men her er tallene på de her ulike indikatorene tatt ut fra SSB. Totalt sett så viser de at vår kommune, dette her blir tall for 2019-2020, har jeg ikke helt fått sett om vi er klare enda. Men det som er positivt da, det er at vår kommune ligger under landsgjennomsnittet på de fleste indikatorene her. Altså vi har lavere prosentandel enn landet på barn i husholdninger som har vedvarende lav inntekt. Det er en indikator vi skiller oss ut på. Og det er barn med innvandrerbakgrunn. Så der i forhold til flyktningefeltet, så har vi flere, en høy forekomst av barn som bor i lavinntektsfamilier. Men ellers så ligger vi stort sett under, ja. Og en annen ting som også er positivt da, det er at vi har en nedadgående trend på antall barn i familier som mottar sosialhjelp. Og da går de over til andre ting, og det kan jo være mange ting. Det kan være arbeid eller utdanning, men det kan også være andre offentlige ytelser. Så i 2017 så lå disse her tre kommunene på 486, og i 2019 på 436. Så vi har liksom motsatt trend i Alver kommune enn hva en ser i resten av landet, eller på landsgjennomsnittet da. Denne satsningen har hovedmål å øke overgang til ordinært arbeid og utdanning for forsørgerne i lavinntektsfamilier. Da har vi flere delmål. Oppfølgingen skal gis ut fra familiens individuelle behov. Og det skal være et helhetlig og samordnet tjenestetilbud. Her er det veldig viktig for oss å få et sånt samarbeid inn i kommunene. At vi snakker sammen mellom tjenestene. Så både at brukerne trenger en koordinering, i hvert fall i noen tilfeller. Og da ønsker NAV å være den som gjerne sier, ok, men vi kan koordinere dette. Men det kan godt være det andre, men andre som bidrar inn på det, og det er veldig flott. Men hvis, det kan være at av og til så ser en at det er ingen som på en måte rekker opp den hånden, og da vil ønske meg være en initiativtaker til det. Og samhandling på strukturnivå, det er jo en del av formålet med sosialtjenesteloven, som ligger på at vi skal bidra her. Så det er vårt ønske å kunne bidra inn i ulike planarbeid i kommunen i forhold til dette temaet. Og sikre en kartlegging på barnefamiliene, at alle får en kartlegging, har de det de trenger av ting, av utstyr, av ulike ting. Så er jo det langsiktige målet å hindre sosial arv. Vi har måttet sette en målgruppe, så vi må snevre det litt mer inn enn alle som har lav inntekt. Så vi har sagt at det er mottakere av sosiale tjenester. Det betyr ikke at du trenger å ha utbetalt sosialhjelp for å komme inn i dette, men det kan være du har behov for en veiledningstjeneste, kanskje boligveiledning eller økonomisk råd og veiledning. Vi ønsker å ha fokus på samarbeid, både internt og eksternt. Vi er jo både en ny kommune og et nytt NAV-kontor med ny organisering. Så her er det mange strukturer som ikke er lagt som Alver. Der trenger vi å legge litt strukturer for å få en god og effektiv flyt. Vi jobber jo tett mellom avdelingene i NAV,
i forhold til at ja, noen tar den arbeidsrette oppfølgingen. Disse familieveilederne, der er det de som tar den arbeidsrette oppfølgingen. Og så legger vi stor vekt på dette med å samarbeide med arbeidslivet. Det er noe av nøkkelen til å jobbe med barnefattigdom og komme seg ut av det. Vi har sett litt til andre lignende prosjekt. Helhetlig oppfølging av barnefamilier. De hadde litt sånn, faktisk ikke så veldig sånn stor overgang ut av økonomisk sosialhjelp, men de så at det økte. Det trenger ikke å være feil det. Det kan være at de bare får en bedre kartlegging, og sånn sett så får familiene dekket behovene sine bedre. Men sosialhjelp er en midlertidig ytelse som ønsker å kunne bidra til at en får en overgang til arbeid eller utdanning, og at en tar de neste stegene. Så, ja, vi startet dette arbeidet i vår, og det tok litt tid å komme i gang og på en måte sette litt ord på hva er denne satsningen her. Og det, som det kanskje litt for ofte er, så er det vanskelig å nå de brukerne som trenger det mest. Det er noen, ja, hvis brukeren vegrer seg litt eller ikke ber om kontakt og dialog, så er det vanskelig å nå de. Men derfor tar vi inn dette med at det er sosialtjenesteloven som er en sånn ramme også på satsningen. Der har vi jo virkemidler med vilkår som skal motivere til arbeid. Så vi vil kunne stille vilkår og på en måte ta i bruk betingelser for ytelser for at folk skal møte. Men så er brukermedvirkningen også veldig viktig for oss her. Og her er det kravet på en måte at du må være i en oppfølging når du mottar en ytelse. Men hva oppfølgingen skal inneholde, der har brukeren mye å si. Hvor er det skoen trykker for brukeren? Er det behov for å begynne på økonomibildet? Eller er det noe med boligen som utfordrende? Eller er det arbeid og utdanning? Så det styrer brukeren selv. Denne satsningen, det er jo to stillinger, 1,7. Men det er en sånn fokussetter for hele NAV. Skal ha en viss kompetanse innen feltet. Så avdelingen min da, der skal alle nye barnefamilier få en kartlegging når de kommer inn. Og så har vi jo også ulike sånne, via sosialhjelp da, så kan en søke om fritidsaktiviteter til barn. Gi råd og veiledning om hvordan de søker om barnehage og SFO, redusert foreldrebetaling. Det er ikke en NAV-ordning, men at vi veileder på de tingene. Kan de også søke om juletilskudd, som at samarbeid med disse her julegaveaksjonene og påskeaksjonen som var i fjor. Så kan de også søke om ferietilskudd som en del av sosialhjelp. Vi kommer til å måle på parametre som økt overgang til arbeid, utdanning. Det er litt ting her som kanskje er vanskelig å måle, men det er litt dette som vi ønsker å se en endring i da. At en får en økt sosial tilknytning for barn, bedre økonomisk situasjon og hindre sosial arv. Akkurat her i dag så har jeg med meg en utvikling som har gått fra august til mars 2021. Det er et litt sånn øyeblikksbilde. Dette er ikke på en måte alle barnefamilier som er i NAV, men tatt ut noen sånne indikatorer som sier noe om en utvikling. Da har vi gått litt opp på kvalifiseringsprogrammet på barnefamilier. Gått en god del opp på folk som er i arbeidsavklaringspenger og som har barn. Og sosialhjelp som hovedinntekt, der har vi gått ganske bra ned fra 16 til 8. Og det betyr jo at det er flere brukere som går fra sosialhjelp som hovedinntekt og ut i arbeid eller KVP eller AAP.
Og en av de største endringene er det også arbeid, der vi hadde en viss arbeidstilknytning i august 2020 for dette utplukket. Da. Og 14 som er selvforsørget med arbeid i mars 2021. Ja. Det gikk sikkert fort, men sånn går det på en ettermiddag. Det var veldig fint det. Tusen takk skal du ha. Og veldig viktig satsing, tror jeg hele utvalget syns, og at vi syns veldig godt om det. Så vil jeg gjerne åpne for om noen har spørsmål til dette. Ja, Kirsti først ut, vær så god. Takk for det, og takk for veldig god informasjon. Det var kjekt å gjøre at det er på veien hjem. Men så lurte jeg på, klarer dere å fange opp alle som har behov for denne hjelpen? For det er vel, for mange er det nok fremdeles mye skam forbundet med dette å være fattig. Jeg lurer litt på, Susanne, om vi skal ta flere spørsmål først. Ja. Er det greit? Og for nå ser jeg Sølvi hadde også et spørsmål. Vær så god. Nei, jeg har ikke spørsmål. Jeg bare synes det er veldig viktig å si at det er så bra at en jobber med disse tingene. Takk, Sølvi. Er det andre kommentarer eller spørsmål fra utvalget? Da gir vi ordet til Susanne igjen. Takk, og takk for gode tilbakemeldinger. Det er ikke alle barnefamilier som vil trenge denne her tette individuelle oppfølgingen, men det er noen som virkelig trenger det. Så alle vil få en hjelp, men det er ikke om spørsmålet går på om alle får denne type oppfølgingen, eller om alle som trenger sosialhjelp får det. Jeg skiller på de to tingene. Nei, spørsmålet er bare fordi det er mange familier sikkert som trenger at man klarer å fange opp alle. Er det en del familier der oppe som ikke får den oppfølgingen fordi vi ikke klarer å fange dem opp? Ja. Det er det vanskelig å svare på. Ja, det er nok det. For det er jo ikke alle heller som kommer til å få den oppfølgingen i, som er barnefamilier på en måte i NAV. Noen greier seg med enklere oppfølging, og så er det noen som trenger denne her, virkelig. Så det blir en prioritering, og det blir nok en form for litt sånn venteliste. Så ja, men vi er nødt til å se det i forhold til ressurser, og ja, vi kan godt utvide, men vi går ut så langt som vi har kapasitet til. Og får en ikke denne oppfølgingen og har barnefamilie, så har en jo sin veileder, om det er veileder på sosialhjelp eller på arbeid. Da får en to veiledere i stedet for den ene som har en sånn dobbelt kompetanse her i familiesatsningen. Ja, tusen takk. Altså, vi kunne sikkert veldig gjerne, tror jeg, gått lenger inn i dette. Og det hvis vi får anledning til det en annen gang, så tror jeg at utvalget ville hatt veldig interesse av det. Men foreløpig så vil jeg veldig gjerne at du tar tilbake til de ansatte at dette er vi veldig tilfreds med og veldig glad for den satsingen. Og vi kjenner godt til hvor nødvendig det er, og den koordineringsfunksjonen, ikke minst. At dere, sant, at du sier at dere griper den, og om det ikke blir spurt etter det, fordi det er så nødvendig. Så jeg vil bare si tusen takk. Og nå er det litt sånn at vi har litt kort tid. Så da ble det med rakk. Ja, tusen takk for meg. Jo, takk skal du ha. Og da må vi ha i alle fall 5 minutter før neste og siste orientering, som er tilskudd om tilskuddspakken da for sårbare eldre. Så da foreslår jeg at vi møtes igjen 4:55, rett og slett.